velkommen til en ny episode. Hvis dere ser denne her videoen på YouTube, så vil jeg bare si at dere også kan høre dette her som en podcast. Dere finner en lenke nedenfor. Hvis dere hører denne her på podcast, så vil jeg bare si at dere også kan se dette her som en video, hvis dere ønsker det. Da legger jeg ved en lenke nedenfor i deskripsjonen. I dag det 8. november 2024 når jeg lager denne her videoen. Og jeg ville i dag oppsummere litt av nyhetsuka, altså hva som har skjedd denne her uka. Og jeg skal snakke om 3 saker. Jeg begynner selvfølgelig med valget i USA. Vi kommer til å få en ny president fra et nytt parti. Donald Trump vant valget i USA. Presidentvalget. Den andre tingen vi skal snakke om Tyskland. Olaf Scholz har sparket finansministeren, økonomiministeren. Han vil også ha en tillitsavstemning til regjeringen i parlamentet i Tyskland. Så han vil altså spørre parlamentet i Tyskland om de fortsatt har tillit til regjeringen, altså om de fortsatt tror at regjeringen kan komme til å gjøre en god jobb. Den tredje tingen vi skal se på, eller snakke om, det i Norge, og Sandra Borch, en stortingsrepresentant for partiet Senterpartiet, som har vært medlem i samiske folkemanntallet, som det nå har blitt stilt litt spørsmål rundt. Så dette de 3 sakene vi skal snakke om. La oss begynne med presidentvalget i USA. Så kanskje litt overraskende for noen, så vant Donald Trump en meget overbevisende seier over demokratene sin representant, Kamala Harris. Så per i dag så har Donald Trump 295 bekreftede valgmandater, altså ulike stater har valgmandater, personer som gir sin stemme til den presidentkandidaten. Så det litt komplisert system, jeg skal ikke forklare det mer her, men det vi kan si at Donald Trump har vunnet både valgmandater, som det som betyr noe, du må bare ha flest valgmandater, men han har også flest stemmer. Jeg tror han nå ligger på 50,7% av stemmene. Og det blir fortsatt talt, og i dag så blir det fortsatt telt opp stemmer i ulike stater, og sjekka og dobbeltsjekka og så videre. Så vi må vente litt til før vi får de offisielle numrene, offisielle tallene. Men vi kan si 100% sikkert at Donald Trump har vunnet presidentvalget i 2024. Han vant mot demokratene sin kandidat, Kamala Harris, og det som også viktig at republikanerne ser ut til å vinne begge husene, altså begge husene i det amerikanske parlamentet, det vil si senatet, overhuset, og representantenes hus, som underhuset. Det vil si at vi i januar kan ha en republikansk president, Donald Trump, republikansk senat og republikansk representantenes hus. Det vil si at i tillegg til at høyesteretten dominert av kandidater, høyesterettsdommere, som har blitt nominert av republikanske presidenter. Så vi har altså en god majoritet blant republikanerne. Så det kan føre til store endringer, og republikanerne altså ikke avhengige av demokratene for å få igjennom nye lover, i tillegg til at de har presidenten, så presidenten
Trump vil nok godkjenne disse her lovforslagene som kommer fra altså fra parlamentet. Ok, men la oss snakke litt om hvorfor Donald Trump vant. Hvorfor vant Trump? Dette ennå litt vanskelig å si, men vi kan si noe generelt. Så først og fremst, demokratene sin valgkamp var ikke ideell. Den var ikke særlig bra. For å være ærlig, Joe Biden var demokratenes presidentkandidat veldig lenge, for lenge, helt til han viste helt klare alderdomstegn, altså at han for gammel. Han husker ikke så godt ting. Han snakker litt, skal vi si, rart. Han går litt, altså han en gammel mann. Og for å være ærlig, han for gammel til å være USAs president de neste 4 årene. Så demokratene gjorde helt rett når de valgte en annen representant. Men dette skjedde i siste liten rett før valget. Og da måtte de ha Kamala Harris, som kanskje med all respekt ikke den mest spennende kandidaten, kanskje en litt kjedelig kandidat, og som nå selvfølgelig det amerikanske folket har avslått. De vil ikke ha Kamala Harris som president, de vil ha Donald Trump. Så det det ene, altså at demokratene gjorde dårlige valg. Men det har også med andre utviklinger, for eksempel økonomi. Amerikansk økonomi har hatt ganske stor inflasjon. Den holder på å gå nedover nå. Men mange folk i USA merker at ting har blitt mye, mye dyrere. Og dette skylder de altså på Biden og hans regjering. Så på den andre siden så kan vi se at amerikansk økonomi går utrolig bra for tiden. Faktisk veldig bra. Så kan man selvsagt diskutere hvor mye av dette som går til vanlige folk, fattigere deler av USA, men uansett, det går ikke dårlig med amerikansk økonomi i sin helhet. Men til tross for dette så har det amerikanske folk en annen oppfatning, kanskje legitimt, kanskje ikke. Noen har nok helt rett i at de merker at de har dårligere råd, og da vil de ha endringer. Ok, og så har vi, skal vi si, en dreining i kjønn med at unge menn går mer mot Trump. Dette ikke bare en amerikansk tendens, det en tendens blant mange unge menn. For eksempel i Norge også, så ser man at unge menn i større grad går mot høyre, går mot konservativ retning. Så det kan også være en faktor. Og så har vi bruk av influensere og podcaster og YouTube og TikTok og så videre, som sannsynligvis Trump gjorde mye bedre enn Kamala Harris. Og Trump fikk også støtte av Joe Rogan, den mest populære podcasten i verden. I hvert fall i USA, men jeg tror også i verden. Så selvsagt, det har også en del å si. Og så har vi også de latinamerikanske stemmene, latinos, som i stor grad har gått fra demokratene. Mange støttet Biden i 2020, og nå har gått over til republikanerne og støtter Trump. Så det også et trekk vi har sett i dette valget. Og selvfølgelig, det mye annet vi kunne ha snakket om, og gjerne spesielt amerikanerne som ser på dette her. Hvis det noen fra USA som ser på dette her, så vil jeg gjerne ha tilbakemeldinger. Hva synes dere om mine tanker om valget? Det helt lov å være uenig. Jeg vil gjerne ha diskusjon, debatt, kommentarer. Jeg tar imot alt. Og selvsagt, jeg tar også imot kritikk. Så bare vær ærlig, det går helt fint. Men respektfulle, selvfølgelig. Ok, greit.
Donald Trump vant. Hva vil konsekvensene av dette være? Ja, vel, for å være ærlig, vi vet ikke ennå. Vi kan ikke vite det. Det ligger i fremtiden. Men utifra det Trump har sagt, så kan vi anta at for eksempel at det blir endringer i USAs politikk i Israel og Ukraina. For eksempel har Trump flere ganger sagt at han kan ende krigen i Ukraina på 24 timer. Altså Russlands sin krig mot Ukraina på bare 24 timer. Hva i all verden betyr det? Vi vet ikke. Han har ikke vært veldig tydelig i hvor han står i det spørsmålet. Altså han har aldri sagt at han støtter Ukraina fullt og helt. Og han har et litt, skal vi si, merkelig forhold til Vladimir Putin. Så vi får se. Det kan være at det kommer til å skje store endringer i Ukraina og USAs støtte til Ukraina, som kan påvirke hvordan det går med krigen i Ukraina, som akkurat på dette her tidspunktet går veldig dårlig, for å være ærlig. Veldig dårlig for Ukraina. Så det er selvsagt veldig usikkert hvordan det kommer til å endre situasjonen i Ukraina, altså at Trump nå blir den nye presidenten. Ok, og så har vi Israel og Palestina. Hva vil skje der? Vi har allerede sett et Israel som strekker grensen for hva de får lov til å gjøre av USA. USA sier ofte, nei, stopp, dette her får dere ikke lov til å gjøre, men president Netanyahu strekker strikken enda litt lenger, og så sier USA, ok, greit, men ikke lenger. Så hva vil skje i Israel og Palestina? Vil Israel føle at de kan og gå på enda mer offensiver, for eksempel mot Iran, at de kan bombe Iran enda mer, at de kan gå mer offensivt ut mot Iran, at de kan gjøre mer i Palestina, at de kan gjøre mer i grenseområdene sine? Vi vet ikke. Vi får se. Men mye kan endre seg også i den konflikten. Og så har vi det som kanskje er det viktigste for Norge sin del, og det er toll. For Donald Trump er veldig positiv til toll. Altså, toll vil si at du legger på en skatt, en ekstra skatt, på varer som er importert fra andre land. Og dette vil påvirke alle land som selger ting til USA. Og Trump har snakket om en 10-20% tollsats, altså at hvis man skal selge varer til USA, så blir det lagt på en skatt på 10-20%, som man altså må betale ekstra for at denne her varen skal komme inn til USA. Dette er jo ikke veldig bra for Norge sin del, det er ikke veldig bra for Europa sin del, det er ikke bra for noen land som selger varer til USA. Man kan også argumentere for at dette ikke er bra for USA heller, som vil få dyrere handel, som kan gjøre at mange varer blir dyrere i USA, så kan igjen føre til høyere inflasjon. Vi får se litt hva som skjer i den situasjonen, hva konsekvensene for global handel vil være, for hvis USA begynner med toll, så kan det være at Europa setter opp sine tollgrenser mot USA igjen, som en respons, og at Kina gjør det samme, og så videre, og så videre, og så vil man få høyere og høyere priser, som ikke er så veldig bra for global handel, som kan gå ut over Norge. Kanskje. Vi får se. Jeg kommer ikke til å spekulere så mye om dette valget kommer til å være bra eller dårlig for Norge. Vi vet ikke. Vi får se litt. Selvsagt er mange som er veldig bekymret. Norske medier er generelt veldig kritiske til Trump. Men selvsagt er også uenigheter i Norge, og for å være ærlig,
hva betyr det om noen i Norge kritiske til Trump? Trump kommer til å gjøre som han vil uansett. Han har jo en litt sånn America First-strategi, som kan ha negative effekter på Norge, men som kanskje også kan ha positive effekter for Norge med at vi må samarbeide mer med våre europeiske allierte. Kanskje. Ok, det bare noen tanker. Ok, så jeg vet selvfølgelig ikke, men jeg slenger ut noen tanker her, og så kan vi diskutere videre. La oss gå videre til Tyskland. I Tyskland har det skjedd noe ganske spennende. Olaf Scholz, rikskansleren, i en ganske fyrende tale mot finansministeren. Han sparket finansministeren. Så i Tyskland så har de hatt en koalisjon, altså et samarbeid mellom tre ulike partier, for å danne en regjering. Og de partiene altså SPD, som Olaf Scholz sitt parti, FDP, som partiet som denne her finansministeren var i, som nå vil gå av, og det gjør også at hele FDP trekker seg fra regjeringen, og regjeringen har altså ikke lenger flertall, for nå det bare SDP og De Grønne partiet, De Grønne som i sammen. Det en mindretallsregjering. De har ikke flertallet, altså de har majoriteten av partiene mot seg. Og dette selvfølgelig et problem når man skal styre et land. Og dette har gjort at Olaf Scholz har kalt inn til en tillitsavstemning i forbundsdagen, parlamentet, for å sjekke om regjeringen fortsatt har støtte blant partiene i parlamentet, som de sannsynligvis da ikke har. Dette valget vil skje 15. januar neste år, men de kommer sannsynligvis til å tape dette her valget. Det en mindretallsregjering, så de får støtte fra egne partier, SDP og De Grønne, men kommer til å få de andre partiene imot seg, sannsynligvis, som vil gjøre at man må få nye valg i Tyskland. At man må holde et nytt valg. Og da kan man få valg i Tyskland allerede i mars til neste år. Og det 6 måneder tidligere enn man planla. Så her ser vi altså en regjering i krise. Mye av denne her krisen bygger på ulike syn på økonomi. At Olaf Scholz mener at man må bruke mer penger, man må ta opp lån, bruke penger på det grønne skiftet, altså å gjøre økonomien grønn, fornybar, og støtte til Ukraina. Mens da motparten, FDP, og han som var økonomiminister, finansminister, han mener at det viktig at Tyskland ikke tar for mye lån, at de ikke får for mye gjeld. Det veldig viktig i Tyskland. For å si det sånn, man tenker mye mer på gjeld i Tyskland enn man gjør i for eksempel Italia eller Hellas. Det må være lov å si. Så hva kommer til å skje i Tyskland? Vel, de kommer sannsynligvis til å få en ny regjering, ny parlamentssammensetning, altså sammensetning av partier, så får vi se hvordan det påvirker tysk politikk i tiden fremover. For det må vel være lov å si at det ikke går veldig bra med Tyskland. Tysk økonomi har stagnert. Det går ikke veldig bra med tysk økonomi. Det har jo selvfølgelig en del med endringer i Europa, med at Tyskland ikke lenger kan importere billig gass fra Russland, som var viktig for tysk industri, i tillegg til inflasjon og store endringer i Europa og verden, som Tyskland kanskje ikke har greid så veldig bra å omstille seg til. Kina sliter litt for tida, så handelen Tyskland-Kina går ikke så veldig bra. Man har hatt den her Zeitenswende, altså vendepunkt, som
som skulle bli et tysk vendepunkt i historien, der man før trodde på handel, og at handel kunne skape fred, og man snakket veldig mye om gass, at Tyskland kunne handle gass fra Russland og selge ting til Russland igjen. Og da knytte Russland og Tyskland sammen, Russland og Europa, og skape et fredelig Russland. Og det har jo gått forferdelig dårlig for Tyskland. Det har ikke gått bra i det hele tatt. Det var kjempefeilslått. Veldig, ja, hva skal vi si? Det har ikke gått bra i det hele tatt. Det var rett og slett feil på så mange måter, og nå får virkelig Tyskland kjenne konsekvensene av sine tidligere avgjørelser. Så har det også med bruk på militæret, altså hvor mye man har brukt på militæret i Tyskland, som har vært veldig lite. Man har brukt veldig lite penger på militæret, og har derfor til å være et så stort land, et ganske dårlig militære i Tyskland, som jo i disse tider, med et ganske aggressivt Russland, ikke ser så veldig bra ut. Så det ser rett og slett ikke veldig bra ut for Tyskland. Men dette kommer fra et litt perspektiv utenfor. Jeg er ikke i Tyskland, jeg er ikke tysk. Jeg ser dette sikkert veldig annerledes enn dere tyskere. Så vær så snill, hvis det er noen fra Tyskland her, vær så snill å rette meg, vær så snill å gi meg et mer nyansert bilde på dette her. Altså gjerne kommenter om jeg tar helt feil. Det er helt lov. Og jeg vil gjerne diskutere. Jeg er ikke noe ekspert på dette her. Og så til slutt så går vi til Norge. Så nå har vi altså snakket om valget i USA. Vi har snakket om Tyskland, tysk politikk, og Scholz sin sparking av finansministeren, som vil føre til nye valg. Og nå skal vi gå til Norge og snakke om Sandra Borch, Senterpartiministeren, som har vært oppført i samemanntallet. Jeg skal snakke mer om hva det betyr. Ja, la oss gjøre det med en gang. Så samemanntallet er de som er registrert til å stemme ved Sametinget, altså et slags parlament for samene. Så dette parlamentet for samene, de har ikke makt til å styre noe i Norge, men de har en rådgivende funksjon. Altså, de kan uttale seg om ting som har med samer å gjøre i Norge. For eksempel, hvis det har noe med reindrift å gjøre, hvordan reindriften skal være i Finnmark, så Stortinget skal diskutere dette her, så vil de si, hva tenker Sametinget om dette her? Og da kommer sametingspolitikere sammen og diskuterer dette, stemmer, dette er vårt syn, og så gir de det over til, altså det synet som vinner da. Det synet kommer de til å si til det norske Stortinget. Så det vil si at Sametinget mener at reindrift bør styres på denne og denne måten i Finnmark, for eksempel. Og da sender de det over til Stortinget i Norge, som da, vel, de vet da hva Sametinget, som er representantene for samene, det politiske representantene for samene, hva de tenker om dette her spørsmålet som har med samer å gjøre. Og så stemmer Stortinget på dette her. Så altså Sametinget har veldig begrenset makt, de har ikke veldig stor makt i Norge, men de kan altså gi råd. Og for å komme inn i dette her manntallet, altså manntallet er alle som kan stemme på dette her valget. Så ved å være skrevet opp i dette her manntallet, så manntall er på en måte en liste over alle personer som kan stemme, i dette tilfellet på Sametinget, stemme på sametingspolitikere, for at de skal komme inn på Sametinget. Så for at man kan skrive seg opp i dette her samemanntallet, så må man være 18 år. Man må altså føle at man er samisk, man må identifisere seg som samisk, og så må man oppfylle
ett av 3 krav. Så man kan melde seg inn i samemanntallet hvis man har samisk som hjemmespråk, samisk som morsmål, altså at man snakker samisk hjemme. 2, at man har en foreldre, en besteforeldre eller en oldeforelder som hadde eller har samisk som hjemmespråk, altså samisk som morsmål, som snakket samisk hjemme. Eller man kan ha en foreldre som var oppført i samemanntallet. Så hvis man har en far eller en mor som var skrevet ned i samemanntallet, så har man også rett til å få navnet sitt på samemanntallet. Så det er de 3 måtene man kan bli skrevet opp i dette her samemanntallet, og altså delta i sametingspolitikken, altså at man kan stemme på valg, og også stille som politiker til Sametinget. Hva går denne her saken ut på? Vel, det er Sandra Borch, som er minister for Senterpartiet i Norge, et sentrumsparti. Hun kommer fra Nord-Norge. Hun skrev seg inn på samemanntallet i 2013, fordi hun mente at hun hadde slektninger som var samiske, altså som hadde samisk som sitt hjemmespråk. Og hun skrev seg dermed inn på dette her manntallet, siden hun mente da at hun hadde rett til dette. Hun hadde en samisk slekt, og hun kjente seg samisk. Dette var det folk som reagerte på allerede i 2013. Altså det var folk som tenkte, nei, dette stemmer ikke, som kjente Sandra Borch og hennes familie, som tenkte, nei, dette er ikke sant. Sandra Borch og hennes familie, de er ikke samer. Så de klaget dette inn til Sametinget allerede i 2013. Da måtte Sandra Borch forklare hvorfor hun var same, og Sandra Borch sa, jo, fordi denne her personen på den siden av slekta var same, hadde samisk som sitt morsmål. Og da sa Sametinget, ok, det er greit, du får lov til å melde deg inn i samemanntallet. Til tross for denne her klagen, så fikk altså Sandra Borch, siden hun kunne vise til at denne her slektningen min er samisk. Men, altså nå over 10 år senere, så har det skjedd noe. Og det er derfor jeg snakker om dette i dag, for det skjedde nå nettopp at det var noen slektsforskere, altså personer som forsker på slekt, som ser på tidligere personer, hvem var de, hvilke slektningsbånd hadde de, altså de forsker på slekter, spesielt sine egne slekter, men her var det altså slektsforskere som er gode på å forske på altså personer i fortida, som gikk inn og sjekka familien til Sandra Borch, denne her politikeren i Same, som meldte seg inn i samemanntallet i 2013. Og de fant ut at disse her personene som Sandra Borch, altså i Sandra Borch sin familie, som hun sa, disse her er samiske, de fant ut at de ikke er samiske. Altså at de sannsynligvis ikke hadde samisk som morsmål, at de sannsynligvis ikke hadde, at de ikke var samiske, at de ikke så på seg selv som samiske, at de følte seg som norske, at de snakket norsk, og altså at de dermed ikke var samer. Hvorfor er dette viktig? Vel, for det første så er det jo en litt flau sak for Sandra Borch, som altså har meldt seg inn i Sametinget på kanskje feil grunnlag. Hun har meldt seg inn i Sametinget uten å være samisk. Men 2, det skaper en stor debatt om det å være same. Hva vil det si å være samisk? Altså, finnes det ekte samer og falske samer, og hvor mange av de som er meldt inn i samemanntallet er ekte samer? Og dette er selvfølgelig kjempekontroversielt.
Altså for det første fordi det kan være veldig sårende for de personene som involverte, som føler seg som samiske. Altså hvis jeg føler meg som kjempesamisk, mens noen slektforskere plutselig sier nei, din slekt var ikke samiske, så kan det være utrolig vondt for både den personen som blir anklaget, som får på en måte, som man sier, nei, du ikke samisk til. Men det kan også være veldig vondt for hele den familien, som på en måte kanskje har opplevd seg som samiske. De har tenkt at ja, vi kommer jo fra samer, som plutselig får anklage mot seg for å ikke være samiske, og altså har løyet for å komme inn på Sametinget. Så det jo ganske alvorlig. Det en alvorlig anklage. Og så 2, det sier litt om historie, viktigheten av historie. Og husk at historieforskning basert på kilder, så hvor mye vi kan si om historiske personer avhenger av de historiske kildene om disse her personene, og her vil det alltid være usikkerhet. Det vil alltid være vanskelig å si sikkert, og spesielt noe som har med identitet å gjøre. Så her det mange spørsmål, det en komplisert sak, så vi får se hvor dette her kommer til å gå, og vi får også se hvilke konsekvenser dette her vil ha for Sametinget, og det å melde seg inn i samemanntallet. Ok, en litt lang video. Dette altså en slags oppsummering av nyhetsuka. Gjerne kommenter om dere likte dette her formatet, eller om det alt for langt, eller hva dere synes. Og gjerne også, hvis jeg tar helt feil, så spytt ut. Gjerne si det. Ok, ha det bra.